okej, okay. Hopp på där. Hva er galt med de folkene som skal ta vare på folkene? Vi betaler for de folkene som skader de folkene. Så sett flammen på de maktsjuke som rammer de som svakere med maktmisbruket. Vi skal lyse opp mørke kroker når ordensmakt snuter jævla om ikke følger boka. Så hør, nå det gata som prater for satan. Kom nå! Mina rømt fra barnehjem igjen og hjem til mamma. Barneværnet ringer snut, de sender snutedama. Og det skjer jo eller kan ha hent barnehjemsbarn at den blir litt irriterte eller til og med forbanna. Så blir Mina lagt I bakken, stripsa overmanna. Mina må ha håndjern til og med når på ramma. Hun spytter og det kan ha irritert hun snutedama. Snuten bare fana og smeller til med hånda. Grønne løkka strimler rundt og sjokkerte som fana. At det snuten står og fiker opp det forsvarsløse barna. Og da skjer det eller kan ha skjedd at inni Marian så har han fått et bittelite støvertupp I panna. Mina har blitt dømmoblert I trynet mens han fanga. Hun har endt opp gul og blå som et av nabolanda. Pol’ti sier det ikke kan ha nåssen hun blitt behandla. Her verden snudd på vranga. For hun som står for retten ikke hun du skulle tru. For Mina hun ble tilkalt etter 127. Men hun finner deg litt av hvert. Og innimellom blir det litt for sterkt. Og når du krangler med en port I støvel kan det føles som du litt lite verdt. Ja, du må finne deg litt av hvert. Og innimellom blir det litt for sterkt. Spesialenhet som spesialtrent på å deale med sånt som ikke spesielt pent. Selv om det spesielt vondt med har enheten enerett å se vekk akkurat når du får en smekk. Eller rettere sagt når du får kicka en trynet ditt. Men på ett punkt loven helt klinkende tydelig. Det ikke lov til å slå barn selv om man blir spyttet på og dyttet på. Men her rollene blitt byttet på. Omtalt som en fyllesak blir mildest halv paff. Jeg tenker at vi kjapt må finne passende straff. Å ta igjen med samme mynt kan være et bra sted å begynne. Ta med en ørefik og et par hare støvertupp I trynet. Bacon stinkende hestekut pestes nu. Test ut når skjellsordet neste sekund kvestes du. Ja, ja, det vet vi fra før. Vender du det andre skinn til så vet du hva du gjør. Og finner sin tid blant folk kan ingen vise fram. Men nesten alt tillatt om du synger si en sang. Du må finne deg litt av hvert, for dette her bare litterært. Og når du krangler med et rapporkester kan det føles som du litt lite verdt. Ja, du må finne deg litt av hvert, for dette her bare litterært. Aha, ha, ha, ha. Vi stopper ikke før vi stoppes ut. 127 på en rotten snut. Snut!